Geir Lundestad, 10 av de fremste Liberia-ekspertene sier at de ikke har blitt rådspurt av Nobelkomiteen. Du sier det har vært en grundig prosess. Hvor grundig har den vært? Vel, det spørs jo helt hva man skal legge i dette. Hvis noen av de 10 hadde sagt at de var blitt spurt, så ville jeg ha blitt betenkt, for det ligger vel i retningslinjen for konsulentene at de ikke skal omtale dette. Men vi gjør jo ikke krav på at vi har snakket med alt av Liberia-eksperter, selvfølgelig ikke. Der må jeg jo si at når det gjelder fjoråret, så var det jo ikke spesielt vanskelig å skaffe god informasjon om Ellen Johnson Sirleaf, for det er fullt av reportasjer om henne. Du var jo bare å slå opp i Time og Newsweek og Economist og overalt, så står det ganske mye om Ellen Johnson Sirleaf. Men har dere også basert researchen her på avisartikler? Vi baserer det på all tilgjengelig informasjon. Det kan være ekspertuttalelser, det kan selvfølgelig også være avismateriale. Så det er et veldig sammensatt materiale som går inn i en sånn beslutning. Vi har grunn til å tro at ekspertisen dere har nyttet dere av i dette tilfellet har vært ekspertise på krig og fred, og ikke spesielt på Liberia. Er det riktig? Nei, vi kommenterer jo ikke hvem som er våre eksperter og hva de gjør, så det er... Men jeg ber deg ikke å si hvem det er, men hva type eksperter? Nei, det vil ikke vi gå inn på, fordi at vi har forskjellige typer ekspertise. Det er ikke noe fasitsvar på det. Men den ekspertisen, den eller de dere har brukt i dette tilfellet, er det folk som faktisk har vært i Liberia noen gang? Ja, selvfølgelig. Er du sikker på det? Altså, ja, det går av deg i aller høyeste grad ut fra. Du går ut fra det, men du er ikke helt... Jo da, det må vi kunne ta for gitt. Det kommer fram i dette programmet at hennes støtte til Charles Taylor har vært større og sterkere enn det hun selv har vedgått. Er det nytt for deg? Det som ikke er nytt for meg som historiker, det er at hvis du går inn i kontroversielle spørsmål som dette, så er det veldig lett å få beskyldninger om både det ene og det andre. Og man må være ytterst forsiktig med å, liksom, å ta et vitne som passer inn i ens eget kram som sannheten. For sannheten er veldig komplisert. Den er antagelig umulig å få tak i. Men vi var helt klar over, komiteen var helt klar over at hun hadde ytt støtte til Charles Taylor. Og dette er jo omtalt i komiteleder Torbjørn Jaglands Nobeltale. Der sies det jo åpent at dette var et problematisk punkt. Hun ga støtte til Charles Taylor, men hun ga jo dette opp da og kom til å føre en helt annen politikk. Akkurat hva denne støtten var, det visste vel ingen da, og det vet vel ingen nå heller. Men bør ikke Nobelkomiteen vite hvor stor denne støtten har vært, og når den har vært, altså hvor lenge støtten har vært? Jeg tror at hvis du har sånne krav, så er det vel ingen fremtredende person hvor du kan få fullstendige svar. Det er umulig. Her ligger det liksom under en slags forestilling om at nå har vi snakket med noen, og de sa det. Og da skal jeg forholde meg til det, som om det var sannheten, med stor S. Vi har snakket med våre kilder, og du har dine kilder, der blant andre prisvinneren selv er en kilde. Ja, fint. Er du forundret over at det blir stilt spørsmål ved tildelingen til Ellen Johnson Sirleaf? Ja, jeg er egentlig litt det da. Ellen Johnson Sirleaf er det store symbolet på kvinnekampen i Afrika. Hun var Afrikas første kvinnelige president. Hvor viktig har det perspektivet vært for Nobelkomiteen? Selvfølgelig er det viktig. Det er jo selve innledningen til alt dette her. Den første afrikanske kvinnelige president. Det er et veldig godt oppslag. Så har hun bidratt i fredsprosessen. Vi kan sikkert strides om nøyaktig hvordan hun bidro i fredsprosessen, men hun bidro i prosessen, og hun har klart å opprettholde fred i Liberia. Det er jaggu godt gjort når man tenker på historien og hva den har vært. Var det klar over at det kunngjorde prisen til Ellen Johnson Sirleaf bare 4 dager før det var presidentvalg i Liberia? Ja, selvfølgelig.
Ville de ha gjort det samme om det var en amerikansk eller europeisk kandidat som også stod på valg? Det er et veldig hypotetisk spørsmål, fordi at omstendighetene vil være veldig ulike. Men ikke det lett å bli oppfattet som at den blander seg inn i Liberias politikk og indre anliggende, når den kunne gjøre verdens mest prestigetunge pris bare 4 dager før hun kan bli valgt til president? Selvfølgelig, og komiteen var jo helt på det rene med at dette var tidspunktet, og det ble jo diskutert som et mulig argument mot å gi henne prisen, men man valgte å vektlegge de 3 overordnede hensyn som jeg nevnte. Var det viktigere for dere at dette skulle være en kvinnepris? Mange vil være enige at det var på tide at vi fikk noen kvinnepriser. Og da endte det med disse 3, og det ville jo ha sett ganske merkelig ut hvis man skulle gi en kvinnepris, at man ikke inkluderte Afrikas første kvinnelige president. Det ville ha sett virkelig merkelig ut. Vi skal snakke mer etterpå, Lundestad, for det er ikke bare prisen til Liberias president som har skapt protester. Her er et historisk skråblikk på fredsprisen. Theodore Roosevelt er en av de første store kontroversielle vinnerne. Han fikk fredsprisen i 1906, men han fikk prisen for å megle mellom Japan og Russland etter den japansk-russiske krig. Men som svenske aviser skrev, Alfred Nobel ville ha rotert i sin grav. For det første var det mange som var helt uenige at en statsleder, en president, skulle få fredsprisen. Og for det andre så hadde han en fortid da, som det stod i New York Times, en av USAs aller største imperialister. Han hadde ledet erobringen av Filippinene, som ble USAs første koloni. Han hadde ledet en kavalleriavdeling på Kuba, da Kuba ble lagt i praksis under USA. Han hadde fått løsrevet Panama fra Colombia i strid med folkeretten for å få gravd fram Panama-kanalen. Likevel får Teddy Roosevelt prisen. Dr. Henry Kissinger og Ludwig Thaw har gitt fredsprisen for 1973. Den aller mest kontroversielle prisen kom i 1973, hvor Kissinger, han hadde blitt utenrikspolitisk rådgiver for president Nixon. Begge de kom til den konklusjonen, vi kan ikke vinne i Vietnam. Vi må komme oss ut med æren i behold. Vi må få til en fredsavtale, eller en våpenhvile. Og så for å presse Nordvietnam, så foretok man en bombing av Hanoi med B-52. Dette var julebombingen i 1972. Den vakte en voldsom internasjonal indignasjon. Nord-Vietnam ga seg da, så det ble en våpenhvile i januar 73. Sør-Vietnam var misfornøyd med den. Det var faktisk Sør-Vietnam som var den mest aggressive etterpå. Så da Nobelkomiteen kom i oktober og erklærte at Henry Kissinger, som USAs forhandler, og Lø Doc Thu, som Nord-Vietnams forhandler, hadde fått fredsprisen, så var krigen i full gang igjen. Og Lø Doc Thu, han sendte et høflig telegram til Nobelkomiteen, sa han, jeg kan ikke ta imot denne prisen, det er jo ikke fred. Kissinger, han aksepterte, men han turte ikke komme til Norge, for han regnet med enorme demonstrasjoner. Nobels fredspris for 1978. Egypts president Anwar al-Sadat og Israels statsminister Menachem Begin. Menachem Begin, som var en gammel kriger, så han gjennomførte da terrorangrep mot britiske soldater også, og senere hans organisasjon, som var helt på siden av det vanlige israelske forsvaret, gjennomførte en massakre, en berømt massakre, en landsby som het Deir Yassin, hvor over 200 mennesker ble drept, kvinner og barn og så videre. Han var på mange måter knyttet til sånne hendelser i tilblivelsen av Israel. Men han hadde blitt statsminister i Israel, og nå av alle så fant Sadat og Begin sammen, og ble brukt sammen av Jimmy Carter i Camp David i USA, og man kom fram til at man ville underskrive en fredsavtale, hvor da Egypt ville anerkjenne Israel, og Israel ville levere tilbake hele Sinai-halvøya til Egypt. Og dermed fikk disse 2 fredsprisen for 1978. Det ble veldig kontroversielt, fordi dette var jo på 70-tallet, og skal vi si, den radikale bevegelsen mente at det var en provokasjon at Begin skulle få prisen. Da Begin kom til Oslo for å motta prisen, så var demonstrasjonene så voldsomme at det er det eneste gang at prisen er blitt delt ut på Akershus festning. Han måtte fraktes med helikopter til Akershus festning, mens politiet slåss med demonstrantene ute i gatene. For 3 år etterpå så ble Sadat myrdet av islamister, nettopp fordi han hadde inngått en fredsavtale med Israel.
Nobels fredspris for 1994 skal tildeles Yasser Arafat, Shimon Peres og Yitzhak Rabin for deres bestrebelser. Disse tre fikk fredsprisen, og bakgrunnen for det var at de gjennom hemmelige forhandlinger i Oslo hadde anerkjent hverandre. Den ble bekreftet da på plenen foran det hvite hus med Bill Clinton som overvåker at Rabin og Arafat shake hands. Kåre Kristiansen fra Kristelig Folkeparti, som da satt i komiteen, han holdt en egen pressekonferanse og gikk da med brask og bram ut av komiteen i protest, fordi han mente at Arafat var en terrorist. Rabin var faktisk, jeg tror, manges helt av de som har studert Midtøsten. Generalen som virkelig skjønte at man måtte skifte helt kurs for å få til fred. Men han ble da skutt av en ung jødisk fanatiker som hevdet at ved å gi tilbake land til palestinerne, det var hellige israelsk land, det var det samme som en dødsdom. Så han drepte da Rabin på en fredsdemonstrasjon i 1995. Ekstremistene på begge sider tok kontrollen, og Oslo-avtalen, den må vel sies å være nærmest død. At Nobels fredspris for 2009 skal tildeles president Barack Obama for hans ekstraordinære... Obama, han reagerte jo med vantro selv, og det var vel en diskusjon, det har vel kommet fram, skal jeg ta imot prisen? Han erklærte at han ikke følte seg verdig. I told him afterwards that I thought it was an excellent speech and that I was almost convinced that I deserved it. Hans Nobeltale var et forsvar for rettferdige kriger. There will be times when nations acting individually or in concert will find the use of force not only necessary but morally justified. De mest radikale liberale i USA er jo ganske skuffet. Guantanamo-basen er ikke lagt ned. For ikke å snakke om bruken av droner, folkerettslig er jo det høyst tvilsomt. Ja, man dreper mennesker altså for hva de muligens har tenkt å gjøre. Nobelkomiteen har jo klokketro på amerikanske presidenter. Problemet med statsledere er at de har alltid en fortid, og man vet ikke hva de kan gjøre etterpå at de har fått prisen. Lundestad, hvorfor er fredsprisen gitt til så mange som har drevet med krig? Ja, de har jo ikke fått prisen da fordi at de har drevet med krig, men de har fått prisen fordi at de har prøvd å ta noen skritt bort fra krig. Og fredsprisen er veldig stolt av sitt rulleblad, men vi innrømmer jo åpent, i hvert fall innrømmer jeg det hver gang jeg holder foredrag om dette, at vi har selvfølgelig ikke noe feilflitt rulleblad. Men rullebladet er ganske bra. Var de verdige vinnere, alle disse? Vi gjør ikke krav på at alle de 125 prisvinnere vi har nødvendigvis har vært de beste og kanskje verdige. Og det knytter seg mange spørsmål til statsledere. Det er noen som mener at vi bør ikke gi pris til statsledere. Det er jeg personlig uenig i, fordi at statsledere har jo enorm makt. De kan bidra på godt og på ondt. Og da bør komiteen oppmuntre de som prøver å gå noen skritt på den riktige veien. La oss ta Obama da. Argumentet for Obama var veldig mye i Alfred Nobels ånd. Alfred Nobel nevner i sitt testamente at prisen skal gå til den som i det foregående år har gjort mest for de tre kriteriene som han nevner. Dette er jo ikke prisene generelt i stand til å ta høyde for, og heller ikke fredsprisen. Det er ofte en persons virke gjennom mange år. Men av og til går komiteen inn i dette, det foregående år. Og hvis du da stiller spørsmålet sånn som Nobel ville stilt det, hvem hadde i 2009 bidratt mest til fred og forsoning i verden? Jeg tror det ville blitt ganske vanskelig å komme på noe særlig bedre enn Barack Obama. Du har tidligere sagt til oss at prisen bør ligge til venstre i det globale politiske landskapet. Hvorfor det? Jo, fordi at prisen skal representere en blanding av realisme og idealisme. Og den idealistiske komponenten vil ofte trekke deg litt til venstre. Men dette er jo kanskje hovedforklaringen på hvorfor det har gått såpass bra med Nobels fredspris som det har. Fordi at nordmenn,
nesten alle nordmenn, er automatisk lett venstre i den store globale sammenhengen. Gjennom denne blandingen av realisme og idealisme, gjennom den enorme vekta på brobyggingspolitikk som vi alle har. Det betyr at det flagger et ideologisk standpunkt. Hva gjør det med legitimiteten? Det øker legitimiteten, fordi at jeg tror folk flest rundt om i verden, de er enige i dette overordnede perspektivet. Denne blandingen av realisme og idealisme, de universelle, de verdiene, på et vis norske verdiene som ligger under prisen, de er også universelle. Stadig sterkere internasjonale institusjoner, menneskerettigheter, nedrustning, humanitær hjelp, alt dette. Dette er på et vis veldig norske verdier, men de er også veldig internasjonale, sågar universelle verdier, og de er blitt stadig sterkere. Og det er klart at dette har vært viktig for fredsprisens posisjon. Men kunne det styrke legitimiteten til prisen dersom en knyttet til seg i komiteen akademikere med internasjonal erfaring og andre eksperter som ikke var politikere? Som en som har vært i det akademiske liv i 40 år, så er mitt svar på det definitivt nei. Men i siste instans så er det å beslutte om fredsprisen, det er et politisk valg. Og hvis politikerne er gode til noe, så må det være å treffe politiske valg. Ingenting forteller meg at akademikere er noe gode til å treffe politiske valg. De blir jo aldri ferdig med noe som helst. Selv den enkleste fillesak kan man jo diskutere i universitetsverden i årtier. Nei.